Her er det 10. mars, og klokka er 6:10. Jeg skulle puste litt, men jeg måtte teie litt opp under bakkene for å nå denne her solnedgangen der oppe på Torheia i kveld. Det er jo en av disse her magiske stundene her oppe da, når sola går ned rett vest i havet her. Hvis jeg Stavnesodden der ute og... Ja, det er bare helt utrolig. Vi ser ned igjen i ytste delen av Stongfjorden. Vi ser der alden ute da. Sola går jo ned langt nord om alden da. Fantastisk å da lysne altså. Nå sitter vi akkurat inn igjen i selve Stongfjorden her da. Så ute i Askvollfjellet der, og her ser vi Moldura rett frem her, bort igjen i Skvollefjellet. Jeg ser faktisk månen komme opp her også. Jeg vet ikke om han viser det, men ja, kanskje. Her er utrolig flott. Her er jo nesten blikkstilt i forhold til det som har vært disse siste dagene. Så ser jo landskapet, det blir jo nesten rødt her nå da, og sola går ned. Og i Varden, den ligger her bort på da. Du ser, ute Florø, der ligger det faktisk en god skye, det ser jo ikke ut en gang nesten så. Akkurat her vest i havet da. Det er også fint. Ja, det var en suveren tur.